Monica, gratulerer med uttak til Jenta 19 landslaget. Takk. Hvordan føles det å bli tatt ut der for første gang? Det er veldig, veldig gøy. Det er gøy å prøve seg mot internasjonal motstand og prøve det internasjonale nivået. Så det blir gøy å komme tilbake på landslaget. Du hadde jo en fantastisk høstsesong der du skåret ja, mange mål, spesielt i NM. Mm. Eller leverte gode og fikk spille på A-laget og scoret ditt første toppseriemål også. Kan du si litt om høsten? Høsten var veldig, veldig gøy. Jeg fikk endelig sjansen på, i toppserien og ja, fikk vise meg godt frem på NM. Og spesielt i finalen, så det var vel en god søknad det til landslaget. Og så har du nettopp signert ny kontrakt. Hvordan har oppkjøringen så langt vært? Jeg synes oppkjøringen har vært veldig gøy, vært veldig bra. De nye spillerne har kommet godt inn i troppen. Vi virker som en samlet enhet på trening og når vi spiller 11 mot 11. Og ja, det har vært veldig, veldig gøy. På fredag spiller vi første treningskamp, årets første. Ja. Hva tenker du om den kampen? Nei, Tromsø er jo et lag på papiret som er dårligere enn oss, eller skal være dårligere. Så forhåpentligvis så blir det en kamp hvor vi har mye ball, spiller det offensive spillet, og få bygd relasjoner offensivt, og så få øvd på det høye presset. Så ja, det blir gøy, tror jeg. Vi gleder oss veldig. Det gjør jeg også.